vi begynner egentlig ganske bra. Vi ligger lagt og kompakt, sånn som vi har tenkt, og vi klarer å kontre og får et par minutter I første omgang. I andre omgang så blir vi litt lavere enn det vi hadde tenkt, og det blir veldig langt opp til Elskov sitt mål, så vi får oss litt mindre sjanser da. Og jeg får et litt tullete mål imot med en diskutabel offside-situasjon. Så, men alt I alt så gjør vi egentlig ganske god kamp, synes jeg.